Nora, fantastisk kamp. Jeg kan ikke telle hvor mange redninger du har engang, for det er sykt mange. Hvordan er det å stå midt oppi det? Nei, det var gøy. Det var... jeg slapp inn et billig mål i begynnelsen, og så ville jeg det resten av kampen, men det fikk jeg til ganske greit. Ganske greit, det vil si at du hadde noen klasseredninger der. Ja, jeg hadde litt flaks, det hadde jeg. Nora, du var god. Takk etter det. Det var gøy. Men hvordan er det å vinne 2-1 over Røa i en sånn kamp, hvor du har liksom reddet opp imot 20 redninger? Det var jævlig deilig, det var det. Frister det til gjentakelse? Ja, absolutt, absolutt, absolutt. Du skal få slippe å intervjues lenger nå, men takk.